Ja, da skal vi da begynne å sette sammen denne kappadopsen. Da har vi da å begynne med mag-releasen. Den kommer da i tre deler. Det er da de tre delene her med fjæra. På noen modeller så er det da nødt til å kappe ned den lille plastikbiten her. Da er det litt overflødig plastikk på den. Det har vi gjort. Da tar du den rett og slett sånn. Da har du delen der. Den skal da settes oppi. Der hopp-opp-kammeret og løpet vil være. Det vil være der. Den settes da nedi. Slik. Da vil du da ha, skal du da ha fjæra inn forbi denne kanten her. Ja. Da har vi egentlig gjort det meste. Får vi sette den sammen. Det du gjør da, det at vi da kjører den der nedi. Litt sånn bryn, for du må drikke den litt til. Da vil du da ta frem og bak og ned. Da har du da den korte skruen. Den skal da være fremme. Der. Og med i pakken så følger du da med alt du trenger av embrako-nøkler. Og skru igjen. Den er enkel å skru på. Der er det bare å stramme den helt der den sitter godt. Den lange skruen sitter da bak der. Den skal da festes helt ned i, så den kommer helt inn i hålet. Det kan være litt vrien, for du har litt tomrom inni her. Den også fester du helt ned sitter godt. Da har du da rails, sånn at du kan sette på kikkensiktet. Det har du, setter du da oppå. Der du skal ha det, følger du da med to skruer som du da setter i. Da kommer skruene. Og det er hele monteringen, det er bare tiden.